Da har jeg varmet opp i cirka 10 minutter, og i dag skal jeg kjøre en moderat til hard intervall. Jeg velger å kjøre en 5x5 minutter med 2 minutter pause. I den 5 minutteren så velger jeg også å kjøre 45 sekunder på og 15 sekunder av. Så får vi se hvordan det fungerer. Det som er viktig når jeg skal kjøre intervallen her nå, er at de 5 dragene forsøker å ha litt progressiv fart på. Sånn at jeg skal oppleve at det er anstrengende på tredje draget, og veldig anstrengende på femte draget. Mens første draget bruker jeg som et sånt lite innkjøringsdrag her nå, for å sørge for at ikke intensiteten blir for høy, sånn at det på en måte sprekker i løpet av første 2-3 dagene. Da er første draget unnagjort, første 5 minutteren. Og i pausene, 2 minutters pausene, så bruker jeg å jogge rolig over. Jo lengre pauser du har, jo høyere intensitet får du som regel på selve intervallen. Når du har de 15 sekunder pausene, så gjør det at du kan få litt høyere fart på de 5 minuttene, så gjør det at det blir en litt større muskulær belastning enn å kjøre jevnt 5 minutter. Mange lurer også på det med intensitetsstyring, hvilke hjelpemidler bør man, skal man bruke når man kjører intervalltrening. Mitt tips er egentlig å bruke noe så enkelt som pusten din. Har du, eller kan du si lange setninger, så er intensiteten lav. Kan du si moderate setninger, så er intensiteten moderat. Og klarer du å bare si enkeltord, så er intensiteten veldig høy. Bruk av hjertefrekvens, for eksempel, kan være bra egnet på rolige langturer og moderat intensitet. Men på veldig høy intensitet, så gjenspeiler det egentlig ikke hjertefrekvensen, intensiteten du er på. Andre hjelpemidler, laktat for eksempel, er stort sett bare forbeholdt de spesielt interesserte. Det viktigste punktet i forhold til intervalltrening med høy intensitet er at skal si, total draglengde kanskje bør være et sted mellom 15 og 25-30 minutter. Og jo lengre pause du har mellom dragene, jo høyere intensitet får du. Så veldig mye av grunnlaget for en god intervalløkt, den gjør du de 10 minuttene du forbereder økta. Og så er det jo også sånn at intervalltrening er jo ikke nødvendigvis alltid like gøy, men det er veldig tilfredsstillende å ha gjennomført. Lykke til!